Ja, Emilie. Da har du spilt bortekamp i toppserien. Du fikk endelig en sjanse fra start av mot Avaldsnes. Det ble dessverre tap 2-0, men det er jo mye mindre mål enn det Jørn har stoppet inn i de to siste kampene før den tid. Men hva tenker du om, og hun hadde selvfølgelig sine sjanser da, hva tenker du om kampen nå når du har fått den litt på avstand? Jeg tenker at det er en tøff kamp. Den er litt rotet til tiden at begge lag blir slående ganske langt. Så det blir ikke noe mye etablert spill da, i løpet av kampen. Så det blir mye springing frem og tilbake. Ja. Din egen sats da, hva synes du om den? Jeg synes det er greit. Spring mye, føler jeg dekker mye rom. Ja. Så hadde jeg noen sjanser på slutten nå som hadde vært fint hvis jeg hadde gått inn. Ja, ja. Lager sin sats og spill da, sånn som kontra det som har vært tidligere i sesongen? Jeg synes vi jobber bra og godt sammen som et lag. Som sagt, blir litt mye poling. Kanskje kunne ha prøvd å tatt med ballen på bakken mer. Men ja. Synes det er noe av det bedre vi har spilt da. Ja, som nevnt så hadde du en sin sjanse. Det handler bare om å sette dem positivt fra det da. Hva kunne dere gjort annerledes for at det kunne ha blitt mer poeng kanskje også? Ja, først og fremst må vi ha sett ballene i mål. Og så vet jeg at de har... Jeg er ganske duellsterk i luftet, så kanskje hvis vi kunne hatt ballen på bakken og spilt rundt dem, så kunne vi kanskje ha skapt mer. Ja, det ender seg også en NM-kamp for A-laget også. 19 har jo allerede vært ute og spilt og kommet seg videre. Men ingen vet hvem som startet den kampen, men det som er sikkert er at det er Kill Henne, og det er på utleia, og ikke sluttsnekt å gjøre. Hva tenker du om den kampen nå? Nei, vi har ikke snakket så mye om det, men jeg gleder meg, og det blir artig å spille, og ja, tenker at det kan være en sats litt på NM, og kan gå langt hvis vi gjør det godt. Ja, i Telga så er det proffhelg til Norena. Det er alle kampene i toppserien skal spilles der, og Øen møter Vålerenga, et lag som har gjort det litt sånn opp og ned bra, men også likevel litt dårlige perioder. Og det er vanligvis så skal jo den kampen spilles på Infinity, men denne gangen så er det på Telenor Arena. Hvem er det av Øen og Vålerenga, tenker du, som har størst fordel av å spille på Telenor og ikke på hjemmebanen til VIF? Nei, jeg tenker da vi kanskje kan ha noen fordeler. De får ikke spille på nye stadion. Det blir på en måte bortebane til begge to. Så jeg tror kanskje at vi kanskje stiller litt bedre enn det de gjør. Ja. Hvis du starter, Emilie, hva skal du gjøre da for at det skal bli? Da skal jeg springe mye og dekke mye rom, vinne duellene mine og kanskje sette ballen i mål da. Ja. Hvis du skal på tampen her, hvis du skal tippe et resultat mot VIF, hva vil du tippe da? Tipper 3-1 til oss. 3-1 til dere. Da sier jeg tusen takk for intervjuet, Emilie, og lykke til mot Vålerenga. Takk.